Velkommen, velkommen til Counter-Strike på søndagen i Gamer.no-ligaen, sesong 2. Dette er første helgen vi får foran oss. Jeg er Smiley Guy, og med meg har jeg igjen Roke fra BX3-2. God dagen. God dagen, ja, selvfølgelig. Her er vi gear up. Dette blir en utrolig spennende fight. Vi har BX3 mot Oblirect, altså Oblirect som er tidligere X, eller X-Expert Gaming. Og det blir en utrolig spennende fight, og tanke på at på Giga, eller Spillexpo 2014, så møttes disse to i finalen, der Oblirect faktisk slo BX3. Det var jo ikke samme line-up, selvfølgelig, det var litt mer mix, men jeg tror det er en liten rivaleri mellom disse lagene. Det, BX3 har litt ansikt å prøve å redde akkurat nå, mens bare se den line-upen de har, det fantastiske spillere her. Roke, fortell oss litt om spillerne. Ja, jeg skal bare fort få connectet til serveren på nytt, jeg fikk noen tekniske problemer med mitt spill. Selvfølgelig, vi har en god del fashionable navn på BX3-line-upen. Reason, som også er veldig kjent fra 1.6, spesielt. Han er jo en spennende spiller, han var jo størst i CS 1.6, faktisk, der han ble regnet som en av landets beste CS-spillere ganske lenge. Han spilte jo også i kjente lag som Bombay og Alchemy Unleashed fra 1.6-dagene, så det er jo en interessant profil vi har hatt inn på BX3-laget. Om han klarer CSGO like godt, kan jo godt hende. Jeg forventer ikke at han kommer til å skuffe oss i alle fall. Skal vi se, her er bare driver av fort, setter opp så spillet funker igjen, for jeg har hatt litt problem med det. Ja, vi ser jo også veldig mange bra. Høyland, Mikkis og Skurk også, vet du, dette er kjente, sterke spillere, litt grann mix. Velkommen, liksom, velkommen til Counter-Strike på sånn mange av Norges desidert beste spillere. Om de klarer å samarbeide godt nok, og gode taktikker til å fungere på så kort tid som de har vært det skal bli veldig spennende å se på. Oblirect også, eller XX Gaming, det er et sterkt, veldig sterkt lag også, som holdt sammen ganske lenge, og hva de kan få til her, de har jo Base Reaper, han var vel vanligvis ikke med i line-upen, han har vel erstattet Skippy akkurat nå. Skippy var jo en vanlig call-run på X-Expert Gaming, eller Oblirect, men da tror jeg kanskje at det er Base Reaper som er den nye call-run, fordi han har mye erfaring som det, ganske god på det også. Så må vi se, det blir en utrolig spennende kamp nå, tror jeg. Ja, da bør det bli ganske spennende. Jeg bare må se her, der kom spillet, ja, til slutt. Så nå sitter vi bare og venter til Knife Run skal komme i gang. Jeg vet ikke helt hva det er vi venter på. Jeg tror spillerne selv begynner å få litt kløe i fingrene. Aimen ser fantastisk godt ut i warm-upen. De slakter hverandre ned som skyllinger på Thanksgiving. Sånn, da ser det ut som spillet funker. Da funker spillet, da er stream på gang. Vi er klar, håper også seeren er klar, selvfølgelig. Jeg er vanligvis ikke en CS-kommentator, dette er faktisk andre kampen jeg noen gang kommer til å kommentere CS, og det er en litt læringsprosess for meg, så jeg håper virkelig at dere ikke er for slemme med meg. Uansett, vi er få sekunder fremme før vi ser dette store oppgjøret. Jeg tror kanskje dette blir en av helgens mest spennende kamper vi kommer til å se. Jeg gleder meg faktisk. Jeg har lest meg opp på alle disse lagene, og prestasjonene deres er imponerende for å se det mildt. Ja, denne matchupen her kommer til å bli ekstremt bra. Det er vel sånn sett den mest jevne matchupen, tror jeg i hvert fall, som vi kommer til å se denne helgen her. Ja. Begge lagene er jo i Norgestoppen, og burde for så vidt være ganske jevne. Potensielt om noe, så burde vel egentlig Oblirect burde vel kanskje ha en liten fordel med tanke på at de har spilt sammen over en lengre periode. Men ja, det er vel for så vidt det også. Har du noe spesiell informasjon om Oblirect, du som er veldig godt satt inn i denne norske scenen? I Oblirect sitt tilfelle, så de spiller et veldig teamwork-basert spill, litt av det vi så fra Majority egentlig i går, at de spiller nok så greie strats, og så kjører mye på teamplay sitt. Det tar seg ganske rolig fremover, merket vi, når vi spilte mot dem også på SpillExpo. Ja, jeg ser faktisk at Skippy spilte likevel, jeg trodde han ikke var her, så det var min tappe, så klart. Så det var kanskje å komme til å være calleren under kampen. Har jo Spitey, han er litt undervurdert spiller, har jeg hørt, men en solid fragger. Stigvar, han er kanskje deres antatt beste fragger, det er vanskelig å si, det er store delte meninger på det.
Ja, det har det. Stiga pleier å levere ganske solid samtidig. Det samme gjør også Base. Så nå er det en knife round for å bestemme rundene. Jeg bare gleder meg til å se hva stil de har akkurat nå. Vi så jo i går, når Temp.no spilte mot Majority, hva taktikker de prøvde å gjøre i knife round, der Majority Gaming var veldig flink til å holde inn retreat-knappen når knife round kom, men de hadde gode resultater for det. Her møtes de, til dyst. First Blood i knife round er alltid mest spennende å få med seg hvem som kommer til å få til. Det ser ut at Begstre plukker opp den første. Skippy som går ned først, men det går far fort raske kill i begge rett igjen med Begstre. Bare knife nesten alle sammen, det er bare Base igjen. Litt defensiv posisjon, han klarer ikke å hamle opp med de tre siste spillerne. Ja, det blir Begstre som får velge siden nå. Ja, hvis Begstre følger den nåværende metaen, så vil det vel kanskje starte på setet, da de fleste laga foretrekker å starte på setet egentlig på alle maps nå. Ja, det, jeg tror å starte på setet er definitivt det beste, på grunn av at ja, når du er CT liksom, da har alt en liten fordel, fordi det er mye lettere å forsvare enn å angripe, for du kan nesten sitte i ro og bare vente rundt hjørnet for å få et kill. Og rett og slett, når du får det momentet, hvis du vinner mange runder, og motstand blir kanskje litt trist hvis du gjør det dårlig, og bare rett og slett tilte helt, og liksom bare vinner mange runder på en har en fordel på, det bare hjelper på med mentaliteten i tillegg. Så ja, de tok og bytte akkurat nå, så nå får vi se hvordan første pistolen kommer ut, hva som kommer til å skje i den. Ja, dette kommer til å bli spennende, for jeg tror Begstre egentlig var litt avhengig også av å starte på CT, for jeg regner ikke med at de er så koordinert på T-siden sin som de vil være på CT, hvor det går litt mer på individuelt spill. Ja, da ser jeg at de sprer seg litt godt ut. Obrekt beveger seg i retning av tunnels i Dark. Nei, de går faktisk ned mot Lower Dark. De kommer til å gå, de går litt sakte. Både regner med at de ikke er litt mer aggressive. Nei, de møter på der. To stykker spillers forsvarer midt der. A er faktisk overraskende åpen hvis det hadde gått mot Catwalk akkurat nå. Det ser ut som at de vurderer det. Ja, de fikk ut en god smoke. Kommer seg opp til A-Short. Tre av spillerne deres rusher opp dem, men de har ikke bombe. Så de faktisk går og venter i Dark Tunnels. Så da skal de tenke at de kanskje skal prøve å snike inn på B, men det er jo vanskelig å gjøre. Reason sitter veldig solid og bare pike litt over den boksen for å se om han får noe til. Ja, han har spottet ut bomben, vet du. Resten av Begstre-line-upen tar og roterer rundt og ser over hele kartet. Hva skal komme til å skje? Nei, og blir rett av å storme bombsiten. Men fortsatt i alle spillene hans i livet, fire Begstre-medlemmer gått ned. Det ser ekstremt lyst ut for at første runde kommer til å gå til Obliwrecht akkurat nå. Det er Mikkis som er den eneste i livet. Ja, da kniven nå kommer møte på en i Lower Tunnels. Tror det ikke ned faktisk snur seg, men der kommer Enix ut. Boker opp en fantastisk HS. Første runde går til Obliwrecht. Der solgte den faken veldig godt også. Vi så Begstre stacka mid og B-side, kanskje fordi de forventet at de kom til å rushe der i starten av runda, men når de da begynte å gå litt opp på catwalken og skyte bare litt randomly der, så dro de oppmerksomheten til tre av spillerne over mot da. Ja, det er en utrolig fin start de har, og nå ser Mogret at de har masse penger, det er fortsatt eco-runde på Begstre så klart. De ser ut til at de prøver å stekke i nærheten av B, de har fire spillere, to i mid og to opp mot B. Det er bare Mikkis som står og forsvarer A-long. Det er en litt god defensiv posisjon også, fordi her står Høyland, og det er vel Høyland jeg antar det er, og dekker catwalken. Og ja, han står faktisk oppå en teammate. Så det kan være veldig interessant hvis Obrek blir litt grann ekstra overaggressiv. De har blitt poket ned litt, grann, men de tar den veldig rolig. Nå kommer de på catwalk, nå regner jeg med at det kommer til å bli et lite møte der. Høyland står helt klart og prøver å skyte en headshot. Han ser skyggen på dem. Oi, en rask headshot på Enix. Prøver å skyte en, faktisk en til. Base over ned. Det er en utrolig sterk ekorundestart. Mikkis har dessverre også gått ned. Prøver å gå til hjørnet. Nice, Skippy plukker opp Høyland. Nå er det fortsatt 3 mot 3 akkurat nå. Flere spillere har lav HP. Reason og lav HP. Men det er fortsatt en defensiv runde. Reason er faktisk denne gangen på A. Nei, det står rundt igjen. Å, en fin headshot. Det er en så sterk ekorunde allerede. Spitey og plukker opp Fnien. Vet ikke helt hvordan jeg skal uttale det navnet, men akkurat nå er det bare Reason igjen. Reason har veldig lav HP mot to av spillerne. Skippy og Spitey går mot A. Det kommer nok til å bli et lite møte. Nå klarer han plukke opp killen. Nei! Og ble vekt sikker på andre runden, men for en fantastisk eko de hadde. Ja, Begstre hadde ikke noen spesiell investering der heller. De bare spilte godt sammen egentlig. De tok expert litt, nei, overlig rekt litt run off guard. Og fikk vel egentlig sikra kills på grunn av.
Ja, da ser vi også Skippy har plukket opp en AVP han står der. Det er fine småker for ute og så. Jeg synes de leser situasjonen rett at det kommer til å være en AVP her der. Det er fortsatt en ekorønne for Bergstad. De prøver å forsvare så godt igjen. De har faktisk stormet A-Long samtlige av spillerne, men Oblivek, de er defensive. De tar ingen unødvendige sjanser. Jeg trener med at dette kommer til å bli en fantastisk møte. Oi, for en fin Stig Wall. Fantastisk. Plukker opp tre spillere. Fire stykker inn. Fantastisk sprint. Nei, det er faktisk Skippy sikrer en av de. De tar og knuser Bergstad. Det er bare Høyland igjen. Klarer de å gjøre noe? Nei, han har bare pistol mot to AK-er i midlane. Midlane, mid selvfølgelig, nå sa jeg det igjen. Oblivek plukker opp den tredje runden. Ja, det var et godt forsøk av Bergstad. Den prøvde å mixe ting litt opp for å se om de klarte å ta dem off guard tidlig på for å få et par ekstra kills. Sverre gjorde de ikke det, men det var fortsatt et godt forsøk. Ja, absolutt, som du sier det. Godt spilt, og... Men akkurat nå har de endelig kommet ut av ekonomen. Mikkis har AVP-en sin. Fire Colts på resten av teammaterne sine, så nå skulle jeg tro at de... Bør ha en solid defensiv runde nå. Bergstad, de har sterke spillere, men kan hende at de har fått kjenne presset litt. Oblivek spiller kalkulert langsomt og godt. Tar ingen unødvendige sjanser. De rusher ikke på. Det er ikke, spiller ikke som Temp.no i alle fall. På terrorist side. Nei, det er helt klart. Temp har en tendens til å bare løpe rett opp i tryden på alt som kommer i veien for dem egentlig. Face check er jo alltid litt koselig. Så det går faktisk spite inn baklengs. Han forventer at det kommer til å komme en flash. Det er nok god kommunisering med lagkammeraterne, men så er jo Bergstad, de har samlet seg tre stykker på lang selvfølgelig, og to spillere på B. Ja, de definitivt bryr seg ikke om mid i det hele tatt, har nå i hvert fall Fnien, Ekfnien, må jeg nesten være galt, jeg vet ikke helt hvordan han uttaler navnet sitt, men han dekker mid. Oblivek har fortsatt hatt den veldig langsom, de vet de har en klokka, men klokka er plenty av tid på, de har to stykker mid akkurat nå, en på short. Vi må se om de klarer å plukke opp kill først. De har bomben i Tunnels top dark. Men det er faktisk to spillere som svarer B, og der går det ned spillere i mid. Skurk plukker opp et godt kill på B. Skippy tar og plukker Treason med AVP. Spitey plukker opp Ekfnien. Ja, det er faktisk veldig mange kjappe kills nå, men BXT er faktisk begynner å kline opp terrorist-runden. Det er bare Spike igjen, og nesten ingen hopper igjen. Han blir plukket opp av en silenced USP av skurk, og BXT plukker endelig opp sin første runde, og jeg tror at dette kommer de til å kjenne veldig mye på. Og spørsmålet, hvor mye penger har blitt rett igjen? De har faktisk tapt mye på ekorundene mot BXT. Ja, det var fantastisk spilt av skurk der også. Så jeg var litt overrasket over at Oblirekt ikke var klar over at den satt innerst på siten, med tanke på at teammaten hans i middag faktisk spottet tidligere. Så er man opening veldig trast. Skippy bruker faktisk å plukke ut en god headshot på Reason med Scout. Mikkis, eller var det Skurk? Reagerte veldig, veldig. Det var Mikkis, så plukker opp Skippy igjen med AVP-en sin. Så det er en for en, men ser fortsatt veldig bra ut. Bomben ligger komfortabelt i trygghet for Oblivek. De tenker kanskje at de skal finne en åpning. Vegstrog spiller defensivt, spiller litt aggressivt defensivt. Ser også at Ekfnien, han står veldig aggressivt, han blir plukket opp av Spite etter at det åpner seg. A-Long begynner å åpne seg litt, men nei, Høyland er der i tillegg. Blir plukket opp av Spite, en god headshot, men Enix også går ned. Så nå får vi nesten se, det er bare en spiller igjen, Spitey og Based mot Skurk. Det er bare Skurk igjen, Skurk er jo faktisk i en litt dårlig posisjon nå. Begge terroristerne står på A. Får vi se hvor resten han klarer å rotere. Han har full HP, han har en Silence Colt som har en god accuracy, men både Bayset, de har hatt en ganske god runde så langt. De har AK-er. Litt langt. Nei, Skurk plukker opp en fantastisk headshot på Spite. Klarer han plukket sitt. Nei, det er en granat fremme når de møtes. De gjorde ikke så veldig mye. Truffet en granat. Å, men en fantastisk headshot av Skurk. Og du ser at de klarer å vinne runden med en fin defuse. Nok en runde som Skurk redder for BX3 der. Det som skjedde litt også, som det så ut som, var at BX3 kanskje var litt for aggressiv på shorten der. Fordi at det så ikke ut som de klarte helt å lande skudda mot Xbox, som vi kaller den i midten. Ja. Og som egentlig tappte dem hele short-kontrollen og to mann veldig tidlig. Ja, men det er sånne spennende ting som skjer. Du kan ikke helt forutse alle situasjoner, men noen ganger lever de litt for mye i kampen og det går ikke helt optimalt. Da må vi se. Oi, Mikkis åpner fantastisk bra. Plukke ut Skippy. Begynner litt skummelt for Oblivek. Ja, Mikkis treffer fantastisk åpne åpen, og det er bra å se han treffer. Altså, for begge trenger det om de skal kunne slå Oblivek. Ja, det er veldig bra for Oblivek da, at de klarer å plukke opp de tre første rundene. Det er litt vanskelig å spille Terrorist på Desto. Kanskje ikke det vanskeligste mappet. Det er ikke så utrolig mye CT-sided. Men ja, det er at de... Jeg tror dere kan plukke opp... Ja, fin headshot kommer ut av base på Mikkis der, men Ekfnien reagerer veldig fort. Base blir også tatt ned. Det er fire spillere av Bergstad forsvaret med full håpe mot tre av spillerne til Oblivek.
De har ikke spottet hvor bomben er enda, så de ser fortsatt at Begst har en litt, litt defensiv posisjon, men de begynner å rotere litt, de skjønner at de ikke er på B. Det blir en A-lang kamp. Åh, Stigvar plukker opp Høyland. Stigvar spiller ganske solid, men nå rusher de mot bombsite. Tror nok det kommer til å bli en avsluttende slag akkurat nå. Terroristen er faktisk på bombsite, men det er nok av CTR i nærheten. To stykker rett under Enix. Eller en på short. Oi, jeg blir faktisk plukket opp en fin headshot kommer ut av Reason. Det er bare en spiller igjen. Spitey går ned og Begstre. Solid cleanup duty. Ja, de gjorde veldig gode trades hele veien, og mot slutten her så virket det som Expert ikke helt forventet den boosten opp på site. Nei, Expert Oblirekt mener jeg. Jeg roter fortsatt med navnet. Oblirekt i hvert fall forventet ikke helt den boosten opp på site akkurat på slutten der. Ja, det er spennende altså. Det er høyt nivå mellom begge lagene. Begstre, de begynner å trekke litt frem. Vi har fått tre solide runder tilbake nå. Oblirekt, de kjemper ekstremt godt. De plukker opp gode kills også, men nå ser det ut at de kanskje har begynt å klutche litt. De har fem spillere, nei, fire stykker nå, som rusher litt opp A-long. De har fått en god posisjon akkurat nå. Se om de klarer å out-aime Begstre. De har tre spillere til å kunne forsvare akkurat der, men de er fortsatt en eko-runde. Prøver å få noen. Nei, jeg fnier nå. Høyland plukker opp tre kills, to kills, tre kills faktisk. Enix reagerer tilbake til plukker opp Mikkis. De er litt omringt her nå, står faktisk Ekfnien i en smoke og prøver å forsvare, men nei, vet du hva, det er nesten en clean-up Oblirekt. De hadde ekorunder, og de... Ja, de ble rett og slett knust. Ja, Begstre holdt avstandene som de burde gjøre i en anti-ekorunde. De tok ikke og begynte å pushe på for å ta close-range-kamper. Ja, nå får man bare vente og se. Begstre, de har en solid start i alle fall. Nå har han noe... Oblirekt fått en full maritim sin, noen granater, en AV på Skippy, en AV på Mikkis også, se om Mikkis klarer å holde streaken sin med den AVP'en oppe. Han har spilt helt fantastisk, Mikkis og Skurks gjort ekstremt sterk på BX3, og Stigvar har imponert ganske mye på Oblirekt. Ja, men nå ser det ut at det er litt mer aggressiv også. Oblirekt har klart å komme seg inn i mid med to spillere. Spite i en veldig god posisjon, men han klarer å plukke opp et skill på Skurk, men han mister ekstremt mye håp. Han trenger bare et lite vindpust før han faller. Risen står igjen på B-site, men han klarer å plukke opp Spite. Han rensker litt, og klarer han å stoppe. Og enda et kill ut på Enix. Fantastisk B-forsvar av Risen, og Karaktis kan bli omringt. Litt dårlig koordinering kanskje av Oblirekt, men det er fortsatt tre spillere som omringte han. Resten av BX3. Det er faktisk ikke i posisjon enda i det hele tatt, men Risen plukker opp sin tredje spiller, klar på å risifiere, nei, Skippy plukker på en AVP-skudd, men Risen, fantastisk forsvar, var det to av spillene deres igjen nå, får nok bombeplaten under, men hvor er resten av Begstre? Det blir et møte i Dark, får nå se om Skippy klarer å svare, nei, han blir bare skutt i ryggen faktisk, der kommer Høyland, fantastisk spill, klar på å omringe, ja, det er ingenting stiger bak her, han blir omringt, Begstre, nok en gang, god runde. Ja, de spiller veldig godt individuelt nå, alle sammen på BX3 ser ut som. Se, men jeg er litt overrasket over at det var Skippy som ikke hørte at Høyland kom trampende gjennom tunnelen der. Det var egentlig noe han burde hørt, men Høyland så litt overrasket ut over at han ikke hadde hørt det. Ja, han ble rett og slett skutt rett i ryggen, overrasket. Kan hende at han ble forvirret litt av alle smokesene som kom opp og alle granatlydene. Men uansett, det var veldig godt for så at Risen han plukket opp tre kills når han var alene, han var omringt. Og solid aiming, og kanskje litt dårlig koordinert angrep av Oblirekt. Men uansett, de spilte ganske godt, men BX3, de vinner på individuelle skills, ser du det? Ja, det er det de har gjort til nå, i hvert fall. De har rett og slett bare treffet i alle skuddene sine, når det har virkelig vært nødvendig. Ja, absolutt. Oblirekt har sett at de har gått tilbake til sin enda mer langsomme stil. De kommer opp A-short, det er bare Mikkis til forsvare, men Mikkis har AVP'en så klart, og han har vært veldig treffsikker på han så langt. Se om han klarer på å komme. Nei, Oblirekt, de tar seg litt ekstra god tid nå. Blir mulig til å møte. Skurk står og dekker midd. Han har skjønt at Oblirekt har prøvd seg på et par snikende triks i det siste, men det blir ikke noe mer ut av det. Stigwow åpner siderkampen, plukker opp kill på Høyland. Jeg fnier jo ned allerede, så Oblirekt har fått en god start. De har 5-3 spillere akkurat nå. To av spillerne til BX3 er på B-site. Og ja, på der ble han klinnet på A. A er helt åpen nå. Oblirekt var en fantastisk runde. Kommer Skurk, sniker seg bak Enix faktisk. Plukker opp et godt kill. Nå får vi se. Men det er fortsatt fire av spillerne til... Har sikret ned A. Ja, en på A-long, en på A-short. En som forsvarer CT-spawn. Og så har vi planteren. To spillere igjen. Her får vi prøve Risen og luske opp. Klarer han å konkurrere mot Stigvar akkurat nå. Stigvar har en veldig fin camper-posisjon hvis Risen ser denne komme nå. Men det er jo faktisk skygge også. Han kommer nok til å bli skutt. Oi, han tar faktisk å plukke opp Stigvar. Skyter litt for tidlig og bomme på skuddene sine.
var ikke helt optimalt. Resten av spillerne her har med både Spitey og Skippy som står i i pit reason. Han har faktisk lyst til å prøve å plukke opp et par ekstra kill. Se om aimen hans tjener litt ekstra godt på det. Og her kommer han. Kamp ut. Plukker opp Spitey. Klarer han å plukke opp. Ja, det gjør han. Skippy jo går ned. Reason spiller helt solid. Det bare en spiller igjen. Base klarer faktisk å plukke opp skurk bakfra. Klarer han å... Jeg prøver å stikke for at Reason har skjønnet Reason av AWP, men... Jep, Obrekt sikres i sin fjerde runde. Ja, det egentlig hele målet der til Bekstra var jo bare å gjøre økonomisk damage på slutten, men det ble kanskje litt ekstremt når de lar en spiller gå inn og ta tre mann, egentlig utenom at han møtte noen stor utfordring. Så sant, så sant. Vegas sin neste runde ser at da ble jeg kjent at, vet du hva, A-Long, det fungerte for oss siste gang, vi har tre spillere her nå. De har fortsatt, de har ingen AWP da, det er litt skummelt å gå A-Long uten en... Scope, da kan du svare Mickey solid på AWP-en, åpne kampen med å plukke ut Skippy. Vi må se hva resten gjør. Nei, de ble litt mer defensive, de gikk ikke fullt så optimalt for de å rushe A-Long, fant de ut. Så de holder seg litt rolig i mid, men det der Mickey så står med AWP-en sin, jeg regner om han har lyst til å pike ut og komme rundt hjørnet. Forsøke å treffe... Bombcarrieren, det går ikke helt inn. Ja, det ble et treff. Ja. Jeg synes det var en liten bloodspat, ja. Ja, de spiller langsomt og blir truffet av denne Enix, veldig lav håper du var, når kanskje ble truffet regning med. Ja, det var han som ble truffet. Skutt akkurat han. Det var en ekstremt rask skudd av Mikkus også, ja. Det var par millimeter bare å se på der. Spitey tenker nok å gå tom for ammunisjon snart, han sprayer ganske mye på A-Shorts. Kjøpte veldig mye tid, både Mikkus og Fnien har rotert over til A og prøvd å forsvare der. Får de en smoke ut, klarer de å storme B, men det er fortsatt to solide spillere, Risten og Skurr. To av de sterkeste spillere til Bergstrø på svaret. Plukk opp tre raske kills nesten før du fikk blunke. Bergstrø, clean up, sikker seg sin runde nummer 66-4 til Bergstrø. Ja, det var, jeg var litt usikker på det pushet der, om det var en fail flash fra Oblirect, eller om det var en flash fra inn på site som kom over veggen, for den gjorde i hvert fall dem mer hvite enn noe annet. Da får vi håpe for Oblirect sin skyld at det var Bergstrø sin gode nade og ikke sin egen. Det hadde vært litt flaut. Men det er en god start. Skurk kjører litt aggressiv faktisk, og prøver å sikre seg tunnels på B. Jeg vet ikke helt hvorfor, han har jo lagt merke til at Obrekt, de har ikke det akkurat travelt med å rushe. Nei, han bruker god tid på å komme seg rundt med dette, Obrekt, helt klart. Skurk plukker et godt kill på Stigvar. Han prøvde å svare mid, men han bestemmer seg for å trekke seg. Det er tre av spillerne til Obrekt. Alle de tre regjeneværende Enix har bare fire opp igjen. Skippy 24. De er faktisk litt på IK, to av de har bare pistoler. Jeg ser ut at de stikker på A-Short, men det er fortsatt veldig farlig, fordi Mikkus står med en veldig solid AWP og dekker Short, der de kommer til å dukke opp nå. Blir det et lite kill nå, jeg vinner også, er det 60% sjanse for at han treffer. Åh, et godt skudd, Spite, det blir truffet faktisk litt gjennom veggen også. Plukker to raske kill, både Spite og Skippy går ned. Nå er det bare Enix, han har fire HP, det er jo ikke så veldig mye han kan gjøre, og Ekfnien. Det er et solid avrunding av den kampen. Ja, Mikkus treffer virkelig godt skuddet sin da, når de kommer på Cat der, og så har de egentlig ikke noen smokes eller noen ting for å kunne ta seg av han. Så egentlig burde de, etter min mening, bare ha scoutet litt, finne ut av hvor avhåpen var og gått et annet sted, siden de ikke hadde nades til å håndtere enn uansett. Godt spilt, og nå ser jeg faktisk ut at Obrekt er litt mer aggressiv. De springer som om de har maur i boksen gjennom tunnels, lower, og de stikker ut mid faktisk, de rusher på, de har ekorunde. Blir plukket opp Mikkus, to raske skull, kills, Skurk plukker opp en hug, oi, Spitey plukker opp Mikkus, og Skurk plukker opp en spit igjen i Bekstra. Tar og clean up, det ble bare en def, Mikkus ble plukket ut, men tror nok han har råd til å kjøpe seg en AWP eller tre til. Ja, Skurk tok den med AWP den til, så det var ikke noe problem. Ja, det begynner å se bra ut for Bekstra. Obligert, de har sikkert seg fire runder. Det er fortsatt en ganske god start for dem. De har muligheter for å plukke opp flere. Det er to runder til vi kommer til å se. Ja, det er helt klart. Det spørs litt på den osyntesia til Bekstra her også, om hvordan det egentlig går videre. Ja, Ekvin åpner... Ja, de åpner veldig fint. Både Stigma og Enix og Spitey nede... Veldig fort, de prøver å rushe A-Long, de to resterende spillerne, Skippy. Ah, han blir å plukke opp av Mikkus, solid med AWP-en, Risen plukker opp Ace også. Bekstra, de begynner å bli så sterke nå, jeg tror de har fått et ekstremt stort moment. Ja, det ser ut som de bare treffer alle skuddene sine egentlig nå, det virker ikke som at Obrekt klarer helt å treffe de samme nivåene med skuddene akkurat nå.
liksom in the zone, vil du si det? Ja, det, i tillegg så tror jeg ble tatt litt på senga over at det var en spiller så nærme på lang der. Jeg tror hun forventet at den var litt lenger unna. Ja, Blue Rekt igjen, de litt defensive nå, får vi se om det blir en liten fight på Heilong, men nei, Høyland åpner veldig fort, Stig bare går ned igjen, men begynte balende kampen, men nå blir døra nesten første av alle hver eneste runde. Går litt aggressivt i midlen, de har jo fortsatt Spidey, går ned, han hadde pistolen, måtte dessverre lade til slutt. Og svarer veldig godt, men nå er det jo bare en spiller igjen, og det ikke så veldig mye Skippy kan gjøre, han blir plukket ut til slutt. Klart akkurat å se var enda en AVP der, og Mikkis, han gikk ned igjen, men teammateet tar og backer han opp, holder på disse ekstremt dyre AVP'ene. Ja, for så vidt så er det en god eko-taktikk fra Expert, nei, Obdirekt sånn sett, fordi at de bare bruker sine uansett det er på en eko, og ikke har veldig stor sannsynlighet for å vinne runda, så tar de liksom godt å rushe på mantallet mot AVP'en som bare kan skyte et skudd om gangen. Og siden Mikkis da liker å spille så nærme middørene, så har de en god sjanse for å kunne ta våpenet fra han i hvert fall. Ja, ah, faktisk Reason, en autosniper, det en av mine favorittvåpen, for det eneste jeg klarer å treffe folk med. Og svaret B, han er nok det eneste som trengs på B, det er så utrolig solid våpen å plukke opp et rushing team, men i år Blue Rekt, vi har ikke rushet enda. Går nå og sniker seg opp på A-short i alle fall, to spillere. Det er ikke så veldig lett, Mickey står klar med den der forbaska AVP-en hans, om jeg får tørre å si det på den måten. Jeg brenner av et par smokes. Jeg har fast en del smokes, det ser ut at de bare ventet til B-Extra har brukt mesteparten av granatene sine, men hjelper ikke, og B-Extra sin aim er så utrolig solid denne kampen. Nå er det fire stykk, alle spillerne ser på short. Ekfrien plukker på godkill, Skippy går ned, ekstremt hardt. Mikkis, AVP treffsikker som bare det. Spidey plukker på Høyland. Vi må se, Mikkis blir faktisk flashet. Men det er bare en spiller igjen, nei, Spidey og Base, han er, det er litt grann fanget nå. Står på short og bak på boksen på, blir dessverre cleanet litt opp der, nå er det bare en i en base, hva er det du kan få til akkurat nå, er du helten? Spørsmålet, stikker ned til setespawn, klarer å plukke opp et godt kill på ekfenien, tar retrett før Reason dukker opp. Trekker seg litt tilbake Reason, men han har jo fortsatt der, faktisk plukker opp en Colt, ja, skurker med en god AWP-skudd på base, og Bergstre plukker opp sin runde nummer 11, og Obrecht sikres de bare 4. Ja, det spørs jo helt på hvordan, hvor god T-sida til BX3 er, samt hvor god set-sida til Obdirekt er på hvordan dette kan gå. Det er fullt mulig å komme tilbake fra det, men da må Obdirekt virkelig begynne, flere av spillere på Obdirekt virkelig begynne å steppe opp, for akkurat nå så er det Spitty som gjør den største delen av arbeidet for dem. Ja, det er interessant. Spitty, ja, eller Spidey, liker jeg å kalle den, jeg vet ikke helt. Han får kanskje fortelle meg etter kampen hvordan han liker å få det uttalt. Han har solide 14 kills på Obdirekt. Han gjør det svart. Stigwa har begynt å åpne kampen veldig sterk, men har ikke fått sett noe av han i de siste rundene. Det har ikke gått noe bra for han i det hele tatt. Nå tar jo B-Extra også, og de står fire stykker i Tunnels Dark, og de beveger seg litt mot mid. Men det er en solid forsvarslinje der av Obdirekt. Får de til gjort noe nå? Det er fortsatt pistol. Å, de får et utrolig fin ett skudd av Enix. Reason så nesten ikke at den kommer i det hele tatt. Så ikke at aimen hans flyttet seg en gang før han ble skutt. Vent og se, det er rush up, oi, det går fantastisk headshot, det er jo bare headshot som skjer nå fra alle kanterne, aimen deres er på topp fra begge lag. Men det ser ut at faktisk B-Extra kommer til å tape første runde, det er bare skurken mot fire av spillene til Obdirekt. Det åpner opp veldig godt nå Obdirekt, og det er akkurat det de trenger også, for de henger litt på bakkant. Ja, det er en veldig solid runde fra Obdirekt, samtidig som vi også ser at det virker ikke som B-Extra var helt fornøye på å sjekke alle hjørner og se ordentlig rundt deg, der ser du også skurk så akkurat vekk uten å sjekke det gjør noe ordentlig. På min skjerm så faktisk skurk base der. Ja, det er samme gjorde på min, mest sannsynlig så bare snudde han seg akkurat i det han lot merke til når ikke fikk og ikke registrert den ettersett. Ja, sånn kan skje den aller beste i the heat of the moment. Kan hende også at det var en slags rar spectator bug, eller han rett og slett bare zonet det helt ut av hodet. Men en solid åpning av Obdirekt, sikkert i første runden. Får vi se om de klarer å holde det momentet oppe. Stigwell, han treffer godt med aimen når han forsvarer midlen. Oi, plukker opp Høyland uten problemer. Gjorde veldig mye skade på Mikkis og hvor er det var, ja. Og Reese nå ble plukket ned. Det er en god åpning av Obdirekt. Skurker så mye. Ja, de har faktisk plukket seg opp en scout. De forsøker å gjøre noe, men de har liksom ikke fått truffet noen av spilleren til Obdirekt enda, så det ble litt bortkastet penger, men for nå ser det, runden er fortsatt enda ung, skurk har vært solid på aimen så langt i kampen.
Han har fått en god del kills. Han har faktisk fått flest kills på BX3. Jeg skulle ikke ha spilt veldig bra denne kampen her. Han ser ut som han leser veldig godt hva Oblirik har gjort på T-siden, og har kontra ham på en veldig god måte, både med aim, at han har spilt veldig bra på det aim-messig, og posisjonert seg på en veldig god måte hver gang. Og så har jeg tatt meg endelig fått en liten pustepause i denne kampen. Blir nok kanskje litt møte i mid nå. Nei, det er skurk som stikker ut med scouten sin. Han så faktisk en spiller på A. Prøver å få ut til skudd. Nei, en bombe. Tore i alle fall. Han er oppe mot base. Klarer base å få gjort noe. Ja, han klarer på veldig kort tid. Forsvant alle spillerne til BX3 der. Obrekt. Nok en runde sikret. Ja, det virket litt ukoordinert. Det pushet i starten av runda som kostet dem to spillere ved middørene, fordi at ja, de bare løp og kastet en flash, og så løp de på, tror kanskje de håpet på å catche noen som sto litt åpent. Men det var i hvert fall ikke det som skjedde der. Ja, da ser det ut at det kommer til å bli et veldig godt møte her på A-Long. Det er nesten hele laget på begge sidene. 3-5. Oi, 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 for en clean-up! For en clean-up! Fantastisk, de er alle fem spillene. Det er to tatt på 3 sekunder der. Og ble vekt. Det var sikkert den mest solide runde man har sett denne kampen. Ja, Pro 90 er alltid sterk, da. Spesielt mot Ekor. Jeg vet ikke, det var nesten flashet på min kjem hele gjennom hele denne kampen. Når en gang flashen var vekk, så var bare alle spillerne døde på BX3. Det var en ekstremt flaske. Det er bra at du styrer kamera, for det er ikke så jeg er så flink på tydeligvis. Ja, nå ser du at det blir enda et møte på A-Long. Klarer Ekfnien å gjøre noe? Nei, jeg fikk veldig mye skade gjort på Spite. Det er faktisk møte i midd akkurat nå. Får Reason gjort noe? Der sitter Stigwar med litt vekt på hodet. Enig som Stigwar blir plukket. Reason skjønte hva som kom til å skje akkurat her. Det var nesten en taktikk de har brukt selv i første runde et par ganger. Nå står det et solidt angrepp i B-tunnels. De har 3 spillere der, 2 i midd. Det er bare Skippy skal forsvare det, men jeg vet ikke hvor man klarer å ta ut 3 stykker med bare så begrenset ammunisjon. Klo plukker opp et kill veldig, veldig kjapt, men nå har BX3 sikret seg B-set. De har 2 spillere, 1 i midd. Det er bare Spite igjen til å overleve. Han har også en P90. Jeg tror ikke han får gjort så veldig mye. Han har... Oi, oi, oi! Så han har bare ventet litt grann der. Det er litt trist å akkurat putte våpen når det dukker opp en fyr ut av smoken. Han har lyst til å få et kill. Får han det til? Ah, jo, veldig mye skade, men nei! Oi, fantastisk! Puttet til pistol. Plukker opp skurk, men jeg vet ikke om jeg helt klarer å avslutte. Gjør han ikke. Plukker opp et kill til. Han prøver å få et headshot, men han bommer dessverre. Bommer litt for mange skudd, og heiler han. Avslutter kampen. BX3 vinner sin første terroristrunde. Det var et veldig godt time-up push mot B egentlig. Etter de fikk den double entry i mid, så skjønte de det at det meste kom til å være én spiller på B, og da bare heide med smoke midden og pushet direkte ut B-tunnel. Ja, det er gode taktikker som blir satt i livet. BX3 fikk den åpningen de muligens trengte, men det er nok av penger på Obrex sin side, og jeg regner nok med at de ikke har tapt så mye mentalt på dette her. Høyland åpner kampen, Skipper plukker ut. Ser jo faktisk ut til det begynte veldig sterkt nå, BX3. Det ble faktisk Mikkis som plukket ut, det er ikke det beste som kunne skje nå. Med tanke på hvor god kamp Mikkis har hatt, Spite opp ut, plukker opp Ekfnien! Må se, Base plukker opp Høyland også, det ser ut at forsvaret til Obliric er fantastisk. Det blir nok sannsynligvis et møte Reason har med seg bomben på A-Short. Han blir flashet ut, så det sakker ned avansementet hans betraktelig. Han har backup av Skurk som står på A-Long, men han tar nok og trekker seg tilbake til spawnen. Får vi se, Reason er litt aggressiv. Jeg vet ikke helt hvor Skurk har tenkt seg. Kanskje tenkte å kjøpe litt tid med å lage en del bråk på B, mens... Ja, mens Reason skal bare prøve å snike seg inn på A. Det er altså en god taktikk som kommer til å fungere faktisk akkurat nå. Stigwar står faktisk nede i setespåren, beveger seg i retning av B. Nå kommer nok Skurk til å lage litt bråk når han møtte på Enix som står klar, vet du, med AWP-en sikt inn mot B-tunnels. Vi har ikke sikkert et skudd. Jep, Skurk plukker ut, men nei, de gikk ikke bare heller. Base tar og clean opp kappen med Reason. Han klarte ikke å snike så godt som han egentlig hadde håpet på. Obliwekt, noen runde sikrer seg, og jeg tror det blir et spennende slutspill i første runde av denne fantastiske kampen. Ja, jeg tror ikke Reason er forventet at Base kom til å pushe for informasjonen fra Long der etter han hadde spottet en motstander tidligere i runda. Fortsatt spennende nå for å se om BX3 bestemmer seg for å bytte taktikk. Det har ikke fungert optimalt for de helt enda. Jeg synes det er kopiert litt
strategien til Obreact å kjøre superdefensivt. Her har vi Enix på en god AWP-site. Han vet at det er fire spillere oppe her sikter mot faktisk. Kommer den smoken ut, så han får ikke sett noe som helst. De rusher catwalk, de går mot A-short. Det er to spillere i posisjon til å forsvare fra Obreact. Vi må se hvor god aimen til Speedy og Skippy er. Bergstra de kjøper seg litt tid. Jeg tror de brukte en del bråk der, så jeg må nok regne med at Obreact vet nøyaktig hvor de er. Åh, da kommer Enix etter. Han var tålmodig i venta. Plukker opp et godt skudd på Skurk. Og når Skurken er det, toppfraggen til Bergstra. Det begynner allerede å se litt mørkt for de denne runden her. Høyland har lyst til å hoppe opp, men det er jo fortsatt en ekorunde også. De har bare pistoler. Men de får nå håpe at de får plukke opp et par gode kills. Ingen av medlemmer til Obreact har tatt skade enda. Ja, siden de kjøpte litt Eagles og Pathfinder litt sånn, så forventer de går med for å få et par kills senere. Skippy og Spitey, to raske kills på Høyland og Risen. Eknien plukker faktisk opp base. Vi må se om de klarer å få utnyttet enda mer. Mikkis også blir plukket opp av Spitey. Nå er det bare Eknien igjen, men nei du, han gikk ned han også. 12-9 akkurat nå. Obreact tar inn på BX3 sin ledelse med solide runder. Nå regner jeg med BX3, tar noen EK til, de kjøper seg en skart. Ja, det gikk litt sånn, jeg har en slik følelse at BX3 ikke er veldig godt forberedt på TSI da. Så det kommer til å gå veldig mye ned på om de treffer skuddene sine bedre enn Obreact, som egentlig har fordelen i forhold til vinkler og at de bare holder. Ja, vi ser på equipment value nå, $4,100 ble brukt av BX3 og $32,000 av Obreact. Det har en solid masse verdier på seg, men Enix ble plukket på ganske tidlig i Høyland med et fantastisk HS-skudd i EK-runden. De begynner sterkt allerede, men får se om de klarer å holde det gående. Spitter plukker på Høyland, Risen plukker opp Stigwa og Skippy regerer fort. Risen går ned i countering, men allerede 3-3. Både Spitty og Skurk har lav HP, så det er ganske jevnt nå. De får ikke helt items enda. Mikkis og Ekfnien, de har ikke fått komme seg til disse våpene som ligger spredd litt rundt her og der. Det blir et lite møte nå. Klarer det? Skippy plukker opp Ekfnien. Nå er det bare Mikkis igjen med lav HP. 12 HP igjen. Får han plukke opp et godt våpen. Nå ligger en kanskje litt bedre pistol. Ligger en Tech-9 rett foran hans. Har han tenkt å plukke den opp? Vet ikke helt om BX3 vet hvor han er. Nei, om Obreact vet hvor han er. Der ligger det en Colt. Han har veldig lyst på den. Du ser at han bare lusker rundt omkring. Det står nok av spillere her til BX3. Det er en i setes på. Det blir et lite møte. Klaren plukker opp. Mikkis, ikke nok. Base tar clean opp den runden. 10 runder til Obreact nå. De tar inn på BX3 i stormfart. Ja, det ser ut som at BX3 gikk for dobbelt ekon, så de kunne få råd til en avpå på Mikkis. Noe som helt klart kommer til å trenge for å få den åpningen og få litt mer map-kontroll. For akkurat nå kjører Obreact et dobbelt avpå-setup, så BX3 må ha et eller annet for å kontre det. Ja, nå er de i alle fall ute av Eko. De har fått seg gode items av AWP. Oi, litt grann for rask rush der han der. 3 raske kill fra BX3. Helt åpen. Nå tar vi og ser hvordan Stigwar og Skippy rusher av fulle makter gjennom CT-spawn. Plukker opp et kill på Skurk, men er det nok? Det er fortsatt 4 spillere de må prøve å håndtere. Nei, 3 spillere faktisk, så ja, men de er på A-siten, på de planta bomben. Stigwa har en litt grei posisjon, han er backa opp av Skippy. Jeg vet ikke helt om de vet nøyaktig posisjon til Stigwa. Kan gå til en annen, vet de i alle fall. Han hopper opp, prøver å poke, får ut noe kill. Nei, bomben ble faktisk planta. Reason plukker opp Stigwa. Det ser ut at BX3 kommer til å plukke opp en runde akkurat nå. Klarer han, det er ikke så veldig bra å komme for CT-spawn. I hvert fall ikke når han har en AWP mot 3 forsvarer. Så jeg tror han kan komme til å gå for en save der. Kanskje plukke opp et lite kill med AWP-en. Akkurat nå så er det bare om å gjøre så mye distanse fra motstanderne som mulig, egentlig. For hvis de hopper ned og hunter etter nå, så ville det vært et problem for dem om det hadde blitt for mange til at de kunne skutte dem en og en. Jeg har lyst på lite kill, men jeg synes at BX3 har lyst til å leke for mye med den der. De stikker av i komfortabel retning hvis nøyaktig kommer var, men det bryr de seg ikke om. De sikrer seg ingen god runde. Bombeplanten tok ut 4 av spillerne til Obreact og biter litt på økonomien deres. Ja, de har råd til å kjøpe denne runde her, men hvis BX3 tar denne her, så er de på en eko. Ja, for å se om BX3 holder momentet oppe. De har 13 runder, de har hatt en solid kamp, men de må fortsatt vinne flere runder mot et veldig sterk CT-lag, Obreact. Ja, sånn som det har sett ut nå i hvert fall, så kommer dette til å bli en veldig jevn avslutning. Det kan godt være at det blir 16-14 til begge veier. Jeg vet ikke hvorfor jeg håper litt på 15-15, egentlig. Ja, overtime hadde vært veldig moro. Ja. Jeg vet ikke helt hvordan det fungerer i
på CS-siden om det blir uavgjort i disse best of one-ene. Hvor mange poeng det blir ut av det? 1-1, ett poeng hver? Det overtime. De spiller 6 ekstra runder, eller maksimalt 6 ekstra runder. Det første mann til 4 runder. De starter med 10.000 dollar, og så det 3 runder på hver halvdel. Ja, men det jo det beste man kunne håpe på i så fall. Det hadde vært veldig morsomt å se. Ja. Litt ekstra kamp for oss serer å se på, og kaster får dere kommentere på. Når runden begynner litt langsomt, Beister bare leter etter en liten åpning, men de har AWP, Skurk og Mikki står i fine posisjoner til å angripe. Klarer, oi, Høyland får en god åpning på Skippy. B-Site begynner å bli ganske åpen, men når Enix og Beister reagerer veldig fort, de prøver å assistere så mye kan. Plukke opp faktisk kills, Risen og Ekfnien går ned, Høyland har gjort ned, men Beister blir plukket opp av Høyland i tillegg. Nå det to av spillerne, igjen Skurk og Mikki, begge AWP'er som må prøve å få ut bomben. Det ikke den letteste jobben, fordi Enix og Spitty, holder en veldig aggressiv stil bakfra, og kommer Stigwar. Det er nok bare interessant å se om Mikki klarer å se. Ja, han så at det kommer en flash ut der, klarer han å plukke opp det killet. Jep, Stigwar blir plukket opp nå i hvert fall. Ryggen deres godt forsvart. Fikk plantet ut bomben også nå i BX3. Nesten til AWP. Skurk plukker opp Enix. Det er fantastisk AWP defense nå. Er det bare spitt igjen? Prøver å plukke. Nei, klart det veit ikke ta et spitt i det. Han brukte ekstremt mange kuler. En headshot kom ut av Skurk. BX3, gjør det bra. Ja, det var veldig god off-plant posisjoner fra BX3. De fikk dekket alle vinkler som de trengte. Samtidig som jeg synes det var litt sånn, ja, de hadde flasher, de som var utenfor B-dørene. Det var ingen av dem som heiv en flash inn sånn at Stig kunne peak fra tunnelen. Så han ble litt tatt egentlig gratis, han gikk i sted. Ja, det er en god start. Nå har de faktisk 14 runder hos Oberek. Bare sikter seg inn på å vinne de 6 neste. Det er ikke det mest optimale for dem. De begynner å se faktisk litt farlig ut for dem, uansett hvor bra de har gjort det. Og nå er de faktisk på ekorunde i tillegg. De har en scout, 3 pistoler og en AWP. Ja, de prøver forcen. De vil ikke at BX3 skal få matchpoint før de kan kjøpe opp. Ser ut som de bare har lyst til å vinne dette i normal tid, ikke overtime. Oi, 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 Spitty klarer i hvert fall å gjøre ganske mye skade. Traff både Mikki og Ekfnien. Gikk ned, han fikk ikke et kill. Høyland også har mistet en del HP, så BX3 er i en litt skummel posisjon. Selv med pistoler kan de klare å plukke opp kills nå obliterate, selv om det ikke er optimalt, selvfølgelig. Ja, spesielt med 5-7 som gjør sånn cirka 30 damage per hit, så er det ikke umulig. Ja, Mikki blir plukket ut der. Det er Skippy, så rensker han opp med AWP'en. Går de faktisk i midd, gjør en god rotasjon av Oblivet. Vi kjører at noe annet er i uret. De begynner å spre seg tilbake for å svare B. B-side, Stigwar har fortet seg opp til B så fort han bare kunne. Nei, de prøver å rushe. Reason går veldig raskt ut. Han kommer nok til å møte på Stigwar nå. Hvem er det? Reason ser ikke ut og sjekker den en gang. Prøver å skutte tilbake. Stigwar med pistol. Plukker han opp. Litt grann for aggressiv Reason. Ekfien går ned. Skurker godt ned. Men det er faktisk Oblivet som plukker opp den runden. Men det var veldig skummelt. Fantastisk ekorunde, akkurat det Oblivet tenkte. Ja, det virket som BX3, i hvert fall på midten der, så jeg tror de egentlig ikke hadde forventet at Oblivet hadde rotert så fort, for de sto i veldig aggressive posisjoner på grunn av rotasjonen, og så tok BX3 helt off guard. Ja, BX3 bygde i veldig lang tid nå til å komme seg ut av spawnen sin. Jeg tok nok bare å vente ut, de har jo 3 snipers faktisk, 2 scouts og en AWP, ekorunde, så Oblivet står i en veldig god posisjon til å vinne akkurat den her, men de har ingen spillere til å forsvare midd. Det er litt skummelt, spesielt ordet med tanke på at det der BX3 nå tar og rusher. De har alle 5 spillere sine områder. 3 opp på catwalken, der blir det et lite møte på short. Base plukker opp Høyland, reagerer veldig fort, klarer han å komme inn til. Nei, han må nok dessverre ta litt retrett, men han gjorde i hvert fall nok av skade, ser så lite. 4 hopp igjen på Mikki. Ekfnien har mistet litt grann. Oi, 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 Base faktisk gikk tomt for kulen, glemte å lade. Ekfnien hopper ut med pistolen sin. Plukker faktisk opp, får stjålet litt items, men nei. Ekfnien og Mikki skulle blitt plukket veldig fort av både Enix og Stigwar. Risen den eneste igjen har en scout. Han fikk faktisk plantet bomben på A også, når han er omringt. Det er interessant, men de ekstra pengene skal han absolutt ikke være for trist over. Nei, det var litt overraskende at Fniden bytta til M4-en der egentlig. Det er bare en liten standard regel man egentlig kan ha, at når du plukker opp et våpen, spesielt siden han så at Base også gikk tom fram, og var det litt rart at han ikke skjønte at det ikke var kule på den M4-en han plukket opp der. Det kan nok hende at han kanskje begynner å føle nervene av denne kampen. Det er utrolig jevnt mellom disse lagene. Oblivet, de slåss nesten med en fot i graven. Kan ikke tillate at BX3 får en eneste runde til. De hadde solidt med, oi, den åpningen av BX3. Både Stigwar og Enix vil plukke opp med AWP. Dette er akkurat det som ikke skulle skje for de på dette punktet av kampen. Men rett og slett, BX3 er jo på A-long også.
De gjør ikke så veldig mye. Både Base og Spitty blir plukket ut. Der ble runde nummer 15 gikk over til B-Extra og Direct. De trenger tre runder til. Ja, det var kun Mikkis som gjorde den runden faktisk. Fjerde nok at teammaten han kom og rydda opp etter det, men de to entry-killsa gjorde at hele Obliret var ute av posisjon og egentlig serverte dem bare rundt om, kunne forstå dem ville, og man ingen som kunne stoppe dem. Ja, Mikkis, han har hatt en solid kamp, selv om han var, har tredje mest flags på laget sitt, så har liksom de AWP-rundene. Man først treffer folk, så treffer han mange, og nesten vinner lagens runden. Og plukker gode spillere. Alle killsene han gjør egentlig med våpen der nå er high impact kills, altså at han de har en utrolig stort utfall på runde akkurat de killsene han får. Ekstra åpner solid, og det er faktisk en ekerunde på Obliv. De kunne nesten ikke åpne noe. Base plukker opp skurk, så det er en god start med både Reason og Ekfnie ned på bombsiten akkurat nå. Her kommer Mikkis, springer han opp, og de klarer å få ut planten. Tre av spillerne nå er på A-shot. Oi, Skippy går ut, plukker opp Reason, det er en god reaksjon. Ekfnien tar noe, plukker opp Skippy igjen. Base har rotert rundt, han kommer fra CT-spawn. Er det nok? Det ser veldig farlig ut akkurat nå for Obliwrecked. Se om de klarer å få til noe. Enix gir ut så mange flashes han kan. Prøver å kjøpe så mye tid han kan for at Base skal plukke opp noen gode kills. Han, de vet ikke hvor de er. Sikter faktisk mot... Nei, det var akkurat det ikke skulle skje. BXT, 16 runder. Mikkis igjen. BXT vinner første map på Dust 2. Fantastisk gamekamp.